som desperat skal prøve å unngå nedrykksstriden. Viking som jakter gullet. Det står en lang som man har ønsket. Se om han svarer på tilliten. Solbakken. Tinama. Skresse presis til Sander Svensen. Finner i vinkeren, og den stryker stolpen via et Haugesund-bein. Vær inne, Viking i overtall i nesten 15 sekunder. Og slik Bjørsol pleier å være. Svensen farlig når han får ballen i akkurat dette rommet. Vel ut til Trippic. Innlegget fra Trippic. Der Svensen. Det han som får mulighetene til Viking. Svensen har med seg Nilsen Tangen og Salvesen og Trippic. Det blir Slatko Trippic. En berøring slipper til Patinama. Tilbake, og der Nilsen Tangen. Det spiller i stolpen. Selv om det en redning på streken, det spiller forstått ikke enormt stor rolle, annet enn at det hjørnespark. Viking flink, men her tror jeg nok Trippic angrer at de kan bare prøve seg på første touch. Det blir en vans. Som setter igjen til Gunnar Scholl. Her det muligheter. Her det muligheter. Redning på første og andre. Kommer aldri noen flagg der. Neida, og den tror jeg onsdag. Slås inn, og der det 1-0 for Viking, og det Sondre Langås som header. Det blir ledelse. Krygård med den lekende lett. Legger inn, og der har Høysmann sneket seg fram. Haugesunds desidert største mulighet i matchen. Seksåringen. Her bryter Adek Benro. Og setter fart her, Samuel Adek Benro. Og motsatt til Slatko Trippic på 16 meter. 2-0 Viking! Adek Benro markerer seg umiddelbart. Og kapteinen, han tar ansvar. Solheim. Solbakken sklir. Mengalina legger den bak i feltet. Tilbake, og så tar han den Gunnarsson. Det bra keeperspill. Og vi hørte Morten Jensen sa det før kampen at Bjørsson kunne spille. Patrik Jaspek blokkerer forsøket, og da det over.